I denne filmen skal vi ta for oss hvordan du kjører feriepenger raskt og enkelt i Vismaland. Hvis du ønsker et dypdykk i alle forutsetningene for at feriepengene skal bli korrekte, så anbefaler vi at du tar en titt på nettkurset vårt. Der tar vi for oss alt som har med feriepengene å gjøre. Men i denne filmen skal vi bare gjøre det raskt og enkelt, som du også kan gjøre, hvis alt ligger som det skal i programmet fra før. Du starter da som normalt ved å gå inn på lønnsregistrering. Oppretter da en lønnsregistrering, ja, som du gjør i alle andre måneder. Skriver et eller annet fornuftig i teksten. Setter datoen for når disse feriepengene skal være på konto. Når det er gjort, så overfører du faste transaksjoner akkurat som normalt. Du skal ikke endre trekkkode. Det er helt unødvendig. Så bare trykker OK. Lukker så lønnkjøringen, går på rutiner, registrering og generering feriepenger. Hvis det er slik at ditt firma har en blanding av fastlønn og timelønn, så anbefaler jo Visma at en generell utbetaling av feriepenger, som veldig mange firmaer gjør, primært gjøres til fastlønna. Og da har du sannsynligvis lavet deg en ansattgruppe som heter fastlønnet, og da tar du bare krysset av på den. Men hvis du velger å kjøre for alle, så skal du kontrollere en ting, og det er at antall dager trekk stemmer med din feriepengeavtale, ditt firmas feriepengeavtale. Har du da 5 uker ferie, så skal det stå minus 25 her. Og hvis det stemmer, trykker du OK. Det som har skjedd nå er at disse feriepengene nå er overført inn i lønnsregistreringen, og er klare til å kjøres ut til de ansatte. Du vil da, på de som har fastlønnet, se en lønnsart med trekk 25 dager, for de har jo 5 uker ferie som tilsvarer 25 dager. Og hvis personen er over 60 år, så får han også nye 5 dager i trekk på det. Legg merke til at vi har endret navnet på feriepenge- eller trekkslønnsarten vårt. Det står også i brukertipset hva vi anbefaler der. Og da er du klar. Da kan du registrere eventuelt andre variable transaksjoner, lese inn fra Expens, vis på nettkalender, hva som helst. Og da kjører du gjennom som normalt og trykker på de nødvendige knappene som lønnsberegning, lønnsslipp og så videre. Så enkelt kjøres feriepenger i Vismaland. Som sagt, hvis det er noen ting du lurer på hvorfor feriepenger blir som de blir, ta og se feriepengekurset vårt.